Nei, men, er det deg? Hva skjer? Hjertelig velkommen til en splitter ny utgave av Hva skjer? Aktualitetsprogrammet der hvor jeg tar for meg de viktigste, også de langt mindre viktige tingene som har skjedd i det siste, så at du slipper å følge med. Og det er en liten stund siden sist, så for å kickstarte dette showet så har vi ganske mye spicy som har skjedd i det siste. Før vi kommer i gang så er det naturlig at vi må varme opp, og da foreslår jeg at du varmer opp ved å, jeg vet ikke, tilfelligvis trykke på abonner-knappen. Har du ikke trykket på abonner? Gjør det! Bare sett i gang med en gang. Hvis du vil være med å påvirke showet, så kan du også kommentere på denne videoen hva du vil jeg skal ta for meg i neste episode. Men du kan også joine Discorden. Det er nok det aller beste stedet, for der kan du legge igjen tips og linker og saker og ting som jeg burde se på. Så sjekk ned i beskrivelsen og finn Discorden og bare join. Det er kult. Da er du tøff. Ok, da er i hvert fall jeg varmet opp og klar for en helt fersk utgave av Hva skjer? Kan noen forklare hva i alle dager det er som skjer med muskelbunten? Tre som ikke kjenner muskelbunten, fyren er en av de største på norsk TikTok. Dritsvær fyr som bare er glad hele tiden og sprer good vibes og er bare er happy. Men de siste tingene han har postet på TikTok-kontoen sin, får meg til å undre hva det er som foregår. Her er det ting vi ikke vet. For det hele startet liksom når han var borte fra plattformen i 2 måneder. Og så kom han tilbake med den posten her. Hele TikTok, da er jeg tilbake. Har ikke vært der på omtrent et par måneder, fordi jeg ble hacket. Jeg skal være ærlig, det har vært noen tøffe eller travle dager i siste. Det har vært dødsfall, politiet er ute etter meg, og media er ute etter meg som en klegg. Ok, så for å oppsummere, han har blitt hacket, det har vært dødsfall, politiet er ute etter han, og media er ute etter han som en klegg. Men han er fylt med positivitet og glede og kjærlighet, som han alltid er, og klarte å stå på videre og bli stor og sterk. Og ja, jeg nevnte kanskje ikke, han har også blitt muslim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jeg har blitt muslim, men jeg leste trosbekjennelsen forrige uke, så det føles veldig godt. Så midt oppi alt dette, så har han altså blitt muslim. Kudos, by the way. Veldig flott, gjør ikke noe av det. Men det føles litt sånn random. Og så i neste video kommenterer han på en sak om at han har mistet jobben, på grunn av at han var åpen om steroidebruk. Og så tenker du sikkert, for en crazy reise, nå må det vel være over. Nei du, for i neste video så forteller han at han er i Istanbul og akkurat har blitt forsøkt ranet. Da er jeg her i Istanbul, og for første gang så er det noen som har prøvd å rane meg med kniv. Og det gikk skikkelig til dundas for dem. Kan jeg tenke meg? Så kom det et par ungdommer til meg, og den ene hadde kniv når han hadde kniven mot meg her. Han hadde en sånn. Jeg presset opp ut i siden. Bam! Sparket han rett ned. Og han ble helt sånn. Selvfølgelig, som den ekte kongen han er, så bare tar han på siden og bare blunn og bare ble helt sånn. Dette er ikke noe stress, men hva? Hva er det neste? Jo da, det neste og foreløpig siste han postet er en video 1. april, riktig nok. Men en dødseriøs video hvor han forteller dette. For å være helt ærlig med dere, så ser jeg ikke for meg noe fremtid ved å bo i Norge lenger. Så, ja, sånn er det. Jeg trives ikke så godt i Norge. Så nå skal han altså flytte permanent ut av Norge. Og jeg mener, selv om det er 1. april, jeg blir jo trist. Jeg tror jo på han. Dette må jo være en av de folkene som sprer mest glede på sosiale medier. Og jeg vil jo ikke se muskelbunten leise. Men samtidig så har vi ikke fått svar på de spørsmålene. Hvem døde? Hvorfor er politiet etter han? Han mistet jobben. Altså, det er mange ting som skjer her. Det er så mange løse tråder, og jeg aner ikke. Men han er en bra fyr. Jeg håper det går bra med han. Har du noen teorier? Kommenter dem. Muskelbunten, jeg sender deg styrke. Det er kanskje det siste han trenger. Det er jeg som trenger styrke. Kan jeg få litt også? Uansett, håper det går bra. Har du hørt om yoga? Har du kanskje også hørt om valpa? Vel, i så fall, la meg introdusere deg for et av de mest kritiserte fenomenet som jeg ikke ante kunne få så mye oppmerksomhet, nemlig valpe-yoga. Valpe-yogaen har nemlig kommet til Norge, og da tenker du, wow, så søtt og koselig. Nei, det utnytter forsvarsløse dyr. Så vi ser jo litt her hvordan det foregår. De koser med valpa mens de gjør yoga. Det er jo litt parodisk hele greia. Men dyrebeskyttelsen mener det går på bekostning av valpene og advarer mot å delta. Dette har jo utvilsomt tatt litt av og blitt ganske populært til synlatende. Legg merke til dette. Det er 2 22 år gamle kompiser som står bak Norges første valpe-yoga-tilbud. De er bare ute og tjener penger. Let's not get it twisted. Men jeg mener, du skulle tro
det var et dårlig opplegg. De sier jo at de har kontroll på valpene, og de blir ikke utnyttet på noen slags måte. Det ser jo ut som de koser seg, de får spise på yogamattene. NRK har også bilder av et eksempel på hvordan det har blitt gjort dyr i yoga før. Geit? Geite-yoga? Jeg vil heller være med på geite-yoga, egentlig. Og det er en lang artikkel også, dyrebeskyttelsen inn og snakker. De synes at det er ikke bra, for det er for mye inntrykk. Men det er jo valper, det er jo kids. Men Trude Mostuen er uenig. Hun synes at dette bare er fint. Så lenge yogastudiene har en valpekurv, selvfølgelig, hvor de kan slappe av og ta en blund i fred, da skal det gå bra. Under alle yogatimene er eieren av valpekullet i rommet og følger med på at de har det bra. Valpene får også vann og tisser fritt i rommet når de må. Vent! Så det du sier er at det er en genuin risiko for at du blir pisset på mens du driver med sånn yoga, tøy og bøy? Nå skjønner jeg hva slags publikum de egentlig har appellert til. Sjuke folk. Ja, hva synes du? Valpe-yoga? Burde det være lov, eller er det dyremishandling? Kommenter. Husker du TikTokeren Hurry Liv? Altså, hun eksisterer fortsatt, og hun er ikke død, det er ikke det som er nyhetene. Hvis du ikke kjenner navnet, dette er en dame som ble kjent på TikTok for å rydde i kjøleskap, sortere godteri inn i hyller, vaske bad. Hun var dronninga av cleaning TikTok i Norge. Vel, hun lagde en nettbutikk. Og den går det tilsynelatende ikke så fryktelig bra med om dagen. Siden vi nå legger ned nettbutikken, så prøver vi å få ut alt. Og det betyr veldig god pris for dere. Og noen gang, her er det mye å pakke ut i en enkel TikTok-promovideo. Nummer 1. Hun griner, eller hun er på gråten. Som jeg kan skjønne, jeg har aldri liksom gått konkurs eller måtte selge masse tumbler da. Det er til å grine av. Men det er liksom, ikke, samle deg litt før du lager en TikTok. Eller kanskje ta det helt feil. Hun hadde jo ikke fått så mye views hvis hun ikke hadde vært på gråten. Og ja, jeg skjønner jo, litt av greia har vært at hun har fått mye kritikk. Fordi de tumblerne her, og alle de andre greiene som hun selger, da visst nok ifølge en del kritiske stemmer, basically bare være sånn greier som hun har kjøpt på Temu, og solgt enda dyrere. Mye dyrere. Men det var ikke jeg som sa det, det var masse kommentarer på TikTok som sa det, så ikke ta det for god fisk, men nå legger de ned i hvert fall. Så trist, trist. Vi skal utenriks, og TV2 og flere andre nyhetskanaler kan melde om at The Rock, ja, Dwayne The Rock Johnson, har lansert shampoo. Jep, det stemmer. Kanskje verdens mest berømte skalla mann lanserer shampoo, selvfølgelig. Og ja da, fyren lover en formel som nær å styrke håret ditt. Håret mitt vil elske dette 2-i-1-produktet. Han sa det ikke på norsk, selvfølgelig. Han sa det på engelsk. Spørsmålet mitt er, har han prøvd det? Tror vi han har prøvd det? En del av meg tenker at han har gjort det. Han har gjort det med vilje. Han har gjort det på tøys. Han har sikkert hundrevis av folk som jobber med de her tingene foran. Han har sikkert kunnet velge hva som helst av produkter i hele verden han kunne lansert med navnet sitt på eller noe sånt. Det er jo god PR å lansere shampoo og hårprodukter når det skal da. Hva blir det neste? Epilepsiforbundet begynner å selge strobelys. Oscar Westerlin begynner å selge Magnum Dong. Nei, jeg vet ikke. Alt kan skje nå. Kommenter hva du tror blir det neste. Og ja, sorry Oscar, du har sikkert kjempestort tiss. Det var bare tøys. Det hjelp. Ok, folkens. Dette er en av de crazieste sakene denne uka. Så jeg gleder meg til å lese denne saken. Det er nemlig full priskrig på terrassebord. Her får du terrassebordene billigst. Jeg må være abonnent. Nei. Hva i alge dagen? Nei. Vel, folkens, det er bare en ting å gjøre. Du må bli medlem på kanalen. Støtt meg, sånn at jeg kan lese disse viktige sakene her. Sorry, tøys videre til neste sak. Men bli medlem på ekte. Hurra. Neste sak. Det er snart 17. mai, og 17. mai betyr is og pølse, men det betyr også, hold på å si nyttårstale, men 17. mai-tale. Og hvem skal holde den i Oslo kommune i år? Dan Bychoy. Den heter det, som man uttaler det. Tror det. Og dette er det jo naturlig nok mange som reagerer på. De vil ikke at Dan B skal holde talen, fordi han er kontroversiell, og han sier det han mener, og han er woke. Nei, han er anti-woke. Han er anti-woke. Og han liker ikke cancel culture. Og nå prøver liksom andre å kanselere han. Og det har altså blitt startet en underskriftskampanje for å liksom stoppe han. Nettavisen skriver at det i skrivende stund er over 14 000 personer som har skrevet under på den digitale underskriftskampanjen. Det er jo selvfølgelig mest på grunn av det her greiene hvor han har angivelig støttet han og laget cringe TikToks med noen som var anklaget for voldtekt ganske mange ganger. Det er egentlig en bare mega flau og teit sak. Men ja, Danby, noen ting han sier er based, noen ganger er han cringe, som så alle folk. Alle svarene, det er liksom mer av det samme. Å, de prøver å kansellere meg.
det han basically sier er over, altså er ganske godt oppsummert her. Les boka mi. Hashtag ad. I mean, dette er jo bare mer PR. Så jeg tenker, hvis du faktisk vil liksom stoppe fyren, så er det bare å ikke gi han oppmerksomhet. Men jeg vet ikke. Hva syns du? Syns du han burde få ha en tale? Eller ikke? Kommenter. Jeg må innrømme at jeg kommer bare til å spise pølse på den dag. Jeg kommer ikke til å følge med uansett. Kvinnegruppa Ottar har anmeldt en russebuss. Jeg trodde helt ærlig det var tøys, men dette er tydeligvis noe de har gjort før. Det er selveste Kong Halvor Harsheim, som har vært med å male denne bussen. Det er altså russebussen Donkey Slong som har blitt anmeldt. Det blir for dumt. Og det er akkurat det Halvor sier her også. Det blir for dumt. Halvor her, også kjent som Kong Halvor, har gjort det her i årvis. Ikke bare denne bussen, han har tydeligvis blitt anmeldt før. For å male ganske vulgære og seksualisert illustrasjoner på disse bussene. Ja, og som dere ser, de har vært i ilden før. Har dere sett en russebuss, så har dere antagelig sett en vulgær russebuss. Noen mer enn andre. Og Donkey Slong, ingen unntak. Men de har blitt anmeldt. Designet er jo basert på Nintendo-figurer. Donkey Kong, selvfølgelig. Og jeg elsker den quoten her. Du skjønner at det legit er fra russen. Donkey Kong har fått en kjempekølle etter russens ønske. Jeg synes det var og er et kjempemorsomt design. Gorilla med stor erigert penis er ikke noe annet enn hva småbarnsfamilier ser i dyreparken hver eneste sommer. Jeg bare ser det for meg. De spør russen, hva er det dere vil ha? Og de bare sånn, ja, to ting vi liker. Donkey Kong, stor erigert penis. Donkey Slong! Det er jo et fantastisk navn. Det er jo litt morsomt. Men jeg tenker meg sånn, trafikksikkerhet, er ikke det noe sånn regelverk mot det? Altså, hvis du kjører på motorveien i 120, og så, du må jo kikke hvis du ser selveste Donkey Slong, liksom. Og det tar jo oppmerksomheten bort. Jeg vet ikke, er Statens Vegvesen på banen, eller er det bare kvinnegruppe 8 år? Jeg fatter det ikke, men sak er det uansett. Donkey Slong. Helt avslutningsvis, en veldig viktig sak fra avisa i Harstad. Og overskriften sier det meste, egentlig. Folk må pule mer. Det må være årets tittel. Og jeg kødde ikke, folkens. Jeg kjøpte abonnement på i Harstad for å lese denne saken. Fordi her har de gjort en god journalistisk vurdering. Og også en tabloid-vurdering. Jeg er fristet til å lese hva denne saken handler om. Stig Solheim mener vi må gjøre noe med de lave fødselstallene. Ja, det er jo... Han har jo skjønt problemet, og han vet løsningen. Stig Solheim etterlyser mer aktivitet på soverommet. Folk må bli mer kåte på hverandre. Sagt rett fra levra. Skriver Stig Solheim, bussjåfør og tidligere kommunestyrerepresentant for Senterpartiet i Harstad, i en kommentar på Facebook. Men har de tatt en kommentar på Facebook og bare laget en artikkel? Dette er journalistikk. Pule for lite. Debatten har rast de siste dagene over slitne mødre og familieliv. Her tror Solheim det finnes en enkel løsning på problemstillingen. Folk må få flere barn. Og for å få det til, er det nødvendig at flere har samleie, sier han. Folk puler for lite. Hvorfor skal vi ikke bare si det, spør han. Og understreker at det selvfølgelig skal være mulig å ha kontroll på sin egen reproduktive helse. Det skal ikke gå over styr. Jeg er Harstad-væring. Så jeg hører det her for meg. Det skal ikke gå over styr, så de sier Harstad. Men ja. Shoutout til i Harstad. Fordi det er ikke egentlig noe mer til den saken her. Det er egentlig bare det. Det er en fyr i et kommentarfelt på et eller annet sted. Han er bussjåfør som sier at folk må pule mer. Så folkens, hva venter dere på? Gå ut og pul. Hvis ikke dere er kåt etter denne episoden her, så vet ikke om dere noen gang kan bli kåte. Blir jeg demonetist nå? Jeg vet ikke. Uansett, hvis du er kåt på mer, hva skjer, så må du abonnere på kanalen. Gjerne like videoen hvis du synes det var gøy. Kommenter hva slags saker jeg bør ta for meg neste gang. Join Discorden, fordi der kan du komme med konkrete forslag, putte linker, du kan også være med i communityet, få varsel når jeg går live på Twitch, når jeg laster opp videoer på YouTube, alt mulig. Uansett, takk for at du så på. Bli medlem på kanalen hvis du er kul. Jeg skal gi meg nå. Ta en dusj eller noe sånt. Legg meg. Tusen takk for at du så på. Takk for meg.